hele dagen. Kommer direkte fra Beitok. Skal prøve å lage et litt liv og vaffelrøre her hos dere i kveld. Tenkte jeg skulle begynne litt grann rolig. Og så eskalerer vi derfra. Hyggelig å være her i Spektrum. Hyggelig at så mange kunne komme. Ser at det noen fra Tønsberg her. De lette å like. Dersom man kommer godt overens med rasseren. Og så kan man takke våre sponsorer. Vi sendte en småflass til Bacardi Rassel til lokal. Det halv pris på øl fram til 9. Ja, nå ikke at det halv pris på øl fram til 9 her i dag. Men det pleier å være der jeg spiller. Skal også lodde ut en iPhone. Apropos iPhone, var på den greske øya Ios i 97. Der var det denne låta her som kom ut av høyttalerne. Jumbo Jumbo Mr. President. Best av gjest på nabohotellet der. I restauranten. Restaurant Calamares. En kveld på Calamares arrangerte et wet t-shirt contest. Ble en veldig vinner. Aldri sett en dame ta en flaske så langt ned. Gratulerer med seieren, Marit Bjørgen. Jeg kjøpte litt øyekontakt på henne den kvelden. Spurte om hun kunne tenke seg å overnatte hos meg. Det kunne hun ikke tenke seg. Hun kunne tenke seg en annen kar. Stavros. Marit ville ha med flere på rommet den kvelden. Senket lista ganske lavt. Tok med typen til Jenny Skavlan. Ikke møna! Bare hyggelig med gode minner, synes man jeg. Ikke fullt så hyggelig med den klamydia. Eller den latten som kom 9 måneder senere. Fått med en liten ønskelåt. Fra en flott jente på første rad. Hva heter du? Så hvis du skal få låta di. Ja. But I've been forgotten, I've been buried a long time ago. Where did you come from? Vi har en liten ting å si til deg. Det er telefonnummeret mitt. Bare å slå på tråden. Blir litt bedre kjent. Finne kjenningen. Kanskje ta en hoppotur til Mykonos. Oppgradere til en 3-stjerners Vixen-bugging. Ta en rolig kveld på terrassen med 2-3 visker og 12-13 tyrker. Trekk inn i stua og se hva som skjer. Skru av lysa. Kanskje kjøre favorittstillingen din. Han er alltid ridende. Kanskje sette på låta som liksom har blitt for godt. Dreams make a wish. Drømmer er viktig. Det er aldri for seg for å trekke seg over et forhold og bli sammen med en heftig DJ fra Hemsedal. Jeg bare drømte meg om litt glatt vett nå. Skal avslutte med en god gammel klassiker som pleier å lage litt ro på gulvet. Få hendene i været, folkens. Kjempebra. Tenk på noe fint! Hei dere!
ได้แบบนี้เลย